litt ekstra poeng med det når det for å både feire bursdagen til Khadija og hva skal jeg si latterliggjøre det aserbajdsjanske regimet som dømmer en journalist til å feie gavene I Hvorfor har du stilt opp for dette? Jo, fordi jeg veldig opptatt av ytringsfrihet. Jeg veldig opptatt av at vi skal forsvare den. Og alle brudd på ytringsfriheten det viktig at vi som politikere står opp mot og synliggjør at vi ikke kan akseptere. Anne, hvem de som signerer nå? Nå det Malla Nasibova som oftepriskvinner, og som journalist. Og det var, altså, Khadija har alltid vært veldig nær Malla Hatt og støttet deres arbeid. Så det Tapnina, som også aserbajdsjansk journalist, og har fått friktorspris tidligere for sitt arbeid som hun har gjort både for Radio Free Europe og Maidan TV.
perspektivet pleier å bli så himmelig bra. Look at this! Hva det?